Og dette altså en dame som jeg ble kjent med på Norges Handelshøyskole i Bergen i 1986. Og da var Veslemøy, egentlig så har du alltid vært litt sånn storesøster. Ja, eller jeg har hatt den følelsen. Du har en sånn autoritet, jeg har en storesøster til. Eller en storesøster og en annen storesøster. Og dette kapitlet heter Lillesøster ser deg. Og handler om medierevolusjonen, at den egentlig, nå skjer den fra undersiden. Og da passer det jo egentlig at storesøster kommer opp, og så kan jeg se på deg. Veslemøy Solberg og Sven Orvik. Hennes vidunderlige mann. Der var min mikrofon. Tusen takk for at du fikk lov til å komme, Gadrine. Og gratulerer så mye med boka di. Det er en fantastisk titel. Raushetens tid. Jeg gleder meg til å lese den, virkelig. Du sa det selv at vi møttes på Handelshøyskolen. For meg så var egentlig det Høyskolen for handel og kultur. Ja, ikke sant? Det var det. Det var 90%. Det var kor, det var band, det var skriving i skoleavis, det var revy, det var så fantastisk moro. Så var det 10% nipugging før eksamen. Jeg vet ikke om det var sånn for Katrine. Jeg tror kanskje at hun hadde litt mer litt dreisen på. Var det sånn for deg også? Ja, men så nå ser vi jo hva som har kommet ut av denne utrolige boka. Er det nok siviløkonomer her til å gi en applaus for miljøet på NHH? Ja, det var det. Veldig bra. Siden så har det jo blitt veldig mye kultur på oss to. Og du har bedt meg om å synge en sang fra den første CD-en som vi ga ut, Sven Orvik og meg. Den heter Min unge sang, og inneholdt tekster av Haldismoren Vesås og musikk av Sven. Litt musikk av meg også, men mest av Sven. Han er immer god til å skrive musikk. Og det er noen likheter, synes jeg, kanskje mellom Haldismoren Vesås og Katrine. De er modige, begge to. De tør å si ting som vi kanskje ikke har tenkt tanken ut på. De tør å si det til å formulere det sånn at det blir fantastiske tanker om tvang, og om tvil og lengsel og fremmedgjøring og det å tørre, som du sier, å prøve å dumme seg ut. Det synes jeg det er fryktelig vanskelig, altså. Ta sjansen på å dumme seg ut. Det er veldig bra sagt. Og så har Haldismoren Vesås og deg begge utgitt på Aschehoug, så vidt jeg vet. Ja, sant? Det er visst likhet. Det er bra, det. Nei, applaus for Aschehoug. Det er ikke det dummeste forlaget, det. Og så er det kanskje også en viss likhet mellom din nye filosofiske retning og det Haldismoren Vesås hadde som ideal, nemlig å sette kjærligheten i høysetet og det å være gode mot hverandre, kjærligheten som drivkraft. Her er en sang fra den første diktsamlingen til Haldismoren, som den heter. Den heter Båten, og det var Harpe og Dolk som var diktsamlingen. Og det handler om liksom å prøve det frihetslengsel og frihetstrang, og hun sammenligner seg med en båt, og sier hun at hverken hun eller båten må tjores fast for land, de må få prøve seg i verden på Ville Havet. Så her er båten. Vi sto og såg han en stormkveld, våt den nye båten tett under landet. Jeg såg bak skodde og gjennom gråt, han drev og rykte og sleit i bandet. Vi sto og såg han en stormkveld, våt den nye båten tett under landet. Jeg såg bak skodde og gjennom gråt, han lå og rykte og sleit i bandet. Jeg storma frems på venigste knaus og skreik ei bøm mot det kvite kave. Havvind og bølger slit båten laus og bær han langt ut på Ville Havet. Jeg storma frems på den ytste knaus og skreik ei bønn mot det kvite kave. Og vind og bølge slit båten laus og bær han langt ut på Ville Havet.
Viking møtte glad alle havsens fåra. Låg I land I ei einsleg vik og sleit I bande I 20 våra. Tusen takk.